bra Geir. Kjempebra Geir. Geir sier at han har høydeskrekk. Han har overhodet ikke høydeskrekk. Kanskje det mest luftige partiet på hele turen. Akkurat her. Her kommer man ut på en kant, og der går det ganske bratt nedover. Så når det er glatt her, så er det rimelig farlig å gå nedover her. Her er beviset, Geir. Filmer ned sånn, og så du ser du må ikke ta for raske bevegelser. Nei. Ja. Helt utrolig, den regnbuen. Fantastisk. Tøffingen Geir. Yes! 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 God damn it! Geir, you have conquered your demon.